Nei. Å, herregud. Herregud, hyper rett og slett før det skjer noe. Å, herregud. Ok. Herregud. Nei. Nei, å, herregud. Nei, bare jeg treffer. Å, herregud. Nei, åpne. Å, herregud. Å, Gud, nei. Renate, jeg tror faktisk vi kommer til å få naboklage. Men du, det skjer ikke noe nå før du trykker på continue. Det hørtes liksom ut som noen ble myrdet her inne. Hvis naboen ikke kommer og banker på, så blir jeg faktisk overrasket. Nei, jeg kan ikke spille mer. Jeg kan ikke spille mer. Jeg kommer til å... Nei. Å, nei. Are you crying? Hey. Are you spooked? Spooked by Spookhaven?